Hei, og velkommen til OSTEPERLER og mitt kjøkken. I dag skal vi helt til Sør-Frankrike, nesten så langt sør som det går an å komme på grenser til Spania, opp I Pyreneene, til Ariège-dalen, eller Ariège-området kanskje, og Bethmale-dalen mer spesifikt. Og osten heter Bethmale. Bare sånn for å få det litt på kartet, så vi cirka rett sør for Toulouse, og litt sørøst for området ligger Andorra, så har du det vel sånn noklunde. Bethmale er jo en for så vidt gammel ost, den ble lagd av gjeterne oppe I fjellet om sommeren, og den var tradisjonelt av kumelk. I dag så får du den både som kumelk, og du får den som geitemelksost, og det det vi har I dag. Og da heter den Bethmale chèvre, alternativt chèvre Bethmale, brukes litt om en annen. Og til alt overmål da, så kan den være både pasteurisert og av råmelk. Mitt eksemplar av råmelk, naturlig nok. Sånn er det. Så denne chèvre-varianten, den ikke så gammel. Vi på slutten av 1980-tallet, tenker jeg, når man begynte å lage den av geitemelk. Og den litt presset, så den har litt sånn uregelrette hull, og så har den litt kleimete skorpe fordi at den er vasket. Så den vasket I saltvannsoppløsning, så det en kittmodnet ost da. Til å være den type så den veldig sånn mild i dufta. Faktisk så det som den assosiasjonen får når jeg lukter på den, smør. Og smør jo ikke galt å lukte på. Men fingrene blir litt sånn kleimete når jeg tar på skorpa. Så det nå det. En ost som bra tilgjengelig I Norge hvis du på en ost spesial. Men du må være bevisst på hva du vil ha, om du vil ha en ordinær Bethmale som av kumelk, eller om du skal ha en Bethmale chèvre. Og passe på at den av råmelk, for det mye som blir pasteurisert i Pyreneene. Så for å smake litt på den, så den veldig, kanskje litt sånn elfenbeinsfarga. Så ikke så kvit som man kanskje skulle forvente at en geitost er. Det har nok litt med at den er modnet. Hadde den vært helt fersk, så hadde den vært mye kvitere. Nå ikke det her en ekstremt gammel ost. Den ganske sånn, når den halvmjuk, så har ikke den fått modne så lenge, men et par tre måneder den vel, tenker jeg. Så. Veldig kremete. Veldig kremete I munnen. Og har litt sånn, litt nøtter og litt urter. Men kanskje noe sånn det, hvis du fint følende overfor det, litt sånn bittre toner I smaken. Du kan spise skorpa, men det gjør ikke noe om du skjer den bort. Det ikke noe sånn ganefryd, for å si det sånn. Den litt tråd. Det litt sånn med disse vaska ostene, at av og til så blir skorpa litt sandete. Og det ikke noe særlig å ha mellom tennene. Forskjell på det og denne knuspen som du får I enkelte vellagret oster, det er bare flott. Men når en vaska ost begynner å få noe sånn sandkornaktig i skorpa, da skal du I hvert fall skje den bort. Og den litt sånn, som nok mer fordi at det sanden enn at han overmoden eller noe sånt, for det den slett ikke.
Den är väldigt fin i smaken. Det är en väldigt delikat i grund. Så. Ja. Men lite smör också. Alltså den där duften av smör går ju igen i smaken. Så. Och vad kan vi dricka till det här? Det här är en rödvinsost. Det betyder inte att du kan dricka vitvinten, för det kan du väldigt gärna. Men här kan du gott gå till Bordeaux. Hvis du är väldigt sån Bordeaux älskar så har du en möjlighet här. Men det ska inte vara något sån utpräglat varken eik eller tannina. Så enten så du kan gå till en östside på det, så har mycket mer lå i sig, eller så kan det vara lite sån väl lagrat så att det alltid blir slikt lite ner. Så det är min anbefaling. Och så lite gott bröd, landbröd, så har du det i grunden väldigt bra. Välbekomme.